Hej alle sammen. Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg funnet kjærligheten, del 37. Nej, jeg har ikke funnet kjærligheten. Det er virkelig rart det er meg og kjærligheten. Ja, og når det kommer til damer da, altså meg, kjærligheten og damer, ja. Men det kan jo, altså damer og kjærligheten, det i hvert fall da, kan jo bli til en da. For det er jo, det ligger jo, altså det har en sammenheng da. Men det der med at det der med rart, det er jo, det kan jo ha en sammenheng med det også, for at det er, altså jeg synes det er rart, så ja. Ja, forresten. Denne julegaven fikk jeg første juledag. Denne julegaven fikk jeg første juledag. Denne julegaven fikk jeg på julaften. Tilbake til temaet. Jeg tenker jo at jeg må ikke gi opp. Altså, det er det at jeg må jo bare fortsette den der prosessen og det å holde på det. Liksom, at jeg må ikke bare... Eller det er ikke liksom... Sa jeg det først, men jeg er ikke sikker. Ja, men det er ikke så nøye. Det er jo egentlig ikke det. Det er jo egentlig ikke det. Det har jo egentlig ikke noe å si. Ja. Eller egentlig, jeg vet ikke. Nei, men sammen, jeg bare vil at det skal være korrekt det jeg sier. Men altså, jeg tenker jo da at nå, altså, det der med kjærligheten, ikke sant? Det er ikke lett, ikke sant? Det å finne en rette. Men så er det at jeg lurer veldig da, ikke sant? For eksempel, når jeg da er hjemme hos... broren min, og de som han bor sammen med. Når det er feiring, så pleier det jo da, vanligvis, å komme flere da, enn det har vært når jeg var der, blant annet første juledag. Men på grunn av det som den tiden vi lever i, så ja, er det jo mindre folk. Men altså, jeg mener ikke å gnåle om det, altså, men liksom, det er sånn her at da blir det mindre folk, ja. Men egentlig så synes jeg det er en fordel, fordi at vanligvis ellers da, når jeg har vært på feiring hjemme hos broren min og de som han bor sammen med, så kommer det jo andre par, men altså jeg reagerer ikke på at broren min er sammen med hun som er kona hans, men så reagerer jeg på at det er andre par. Når det er andre par som er der, da reagerer jeg. Det er jo rart det, men altså, det kan være at jeg håper jeg holder meg til tema. Ja, det er jo kjærligheten, og det med jeg snakker, jeg synes det er innenfor tema. Jeg tenker at det har med sjalusi å gjøre, fordi at jeg, ikke sant, de har noe som ikke jeg har, ikke sant? Og det, altså de, jeg tenker på de mennene som kommer med damene sine. Når jeg da er hjemme hos broren min og ja, de som han bor sammen med. Og de par, altså andre par da, for det er broren min og kona hans,
som er konen hans da. Broren min og hun som er konen hans er jo et par. Men det reagerer jeg ikke på. Men når det kommer da andre, når det da kommer, som andre som er et par, så reagerer jeg ikke. Men det er det at jeg reagerer, eller at jeg reagerer når det er andre som kommer, sånn, altså, fordi, altså, broren min og konen hans, de bor jo sammen. Og så bor de, ja, er det andre som bor der, bor sammen med dem. Men jeg mener når det kommer, ikke sant, når jeg er på feiring hos broren min og blant annet, når jeg kommer da hjem, jeg skal, ikke sant, jeg skal på feiring til broren min og kona hans, og ja, de som kona og broren min bor sammen da. Så, ikke sant, og så kommer det da de som, altså gjestene da, blir gjestene i tillegg til meg da. Jeg tenker på de andre gjestene, ikke sant, så pleier det å være andre par, for det er jo da andre i tillegg til, altså, kona mi og broren min da, men, nei, broren min og kona hans, men, ja, egentlig så har jeg litt hemmelig forhold med kona hans, men det må du ikke si noe om, altså, for da går det gærent. Da får jeg ikke så mye som en brødskalk å ta med meg hjem. Neida. Nei, men altså, ja, jeg går ut fra at dere skjønner hva jeg mener. Men altså, hvorfor reagerer jeg ikke når det kommer til broren min og kona hans? For det er jo det samme. Altså, og jeg, nå vet jeg ikke, jeg er ikke helt sikker på om de er gift. Altså, de som er andre som er gjester da. Av par. Altså, gjester, jeg er gjester jo da. Men jeg tenker på av de som kommer da, som er gjester, som er par. Jeg vet ikke om alle de parret er gift, men uansett, par er par, det er det, ja. Men altså, hvorfor reagerer jeg på dem, og ikke på broren min og dame hans da? Som også er. Nei, det, ja, det kan jo ha noe med at det er, altså, kanskje jeg unner broren min og at den har damen, men så unner jeg ikke de som kommer da, de parer som kommer, som de som også er par da, som kommer, som er gjester. Av de parer som er gjester, at det kanskje ikke er unner de mennene, nei, å ha dame, hver sin da, eller, nei, det er ikke, nei, det er ikke lett å, det er ikke lett å komme unna at det er rart, altså, det er, jeg kan liksom ikke, eller det er ikke liksom, det er faktisk sant at ikke jeg kan ikke komme unna forklaringen på det, uten at det blir rart da, eller er rart da, så det, men altså det, uansett, så når det kommer til meg selv, og så tenker jeg at det er veldig tragisk at jeg skal ha det sånn som jeg har det da, at liksom, hvorfor kan ikke jeg ha så flott, hvorfor kan ikke jeg også få meg flott dame? Det er liksom det at, det er ikke liksom da, men det er som, hvorfor ikke jeg også? Det er liksom, hva er det jeg mangler som dømme har, ikke sant? Det er liksom, det føles ut som at samme vei jeg gjør, så er det ikke bra nok for damene. Jeg kan kline på meg så mye deodorant jeg vil, og barbere vekk skjegget. Ja, ikke nødvendigvis skinnskjeggene.
på hver side, men jeg tenker på her, skjegget her. Ja, og spare til litt med lengde på håret, og så ta gelé i håret, og så stusse litt. Ja, og ordne med sveis da. Og likevel så tiltrekker jeg ikke damer, eller en dame da. Så er det som akkurat som jeg, akkurat som det ikke, at det er akkurat som det er sånn, at jeg ikke har den magneten, at det er noe jeg ikke har altså, som andre menn har da, som gjør at de klarer å få seg dame. Alle, altså hver sin da. Men så tenker jeg at når det kommer til det å få seg dame, så jeg tenker det at det ikke noe lurt å stresse med det. Fordi at hvis jeg gjør det, så kan jeg risikere at det blir nei etter nei etter nei etter nei etter nei. Og at jeg i tillegg synes det er deprimerende at jeg ikke har draget på damer, eller på en dame, eller damer, eller dame. Og hvis jeg da attpåtil da, på grunn av at jeg stresser med, for å få meg dame, at jeg da får nei etter nei etter nei, sånn tett opp hverandre, da, sånn veldig, veldig ofte, så da blir det jo enda mer tragisk. Altså, det er nei etter nei etter nei etter nei. Det er ikke sikkert de sier nei direkte, da, men ja, det, jeg går ut fra at dere skjønner hva jeg mener. Men det å vite at jeg ikke er alene om det å være uheldig med kjærligheten, det er en god følelse, altså. Det er virkelig en god følelse, og det hjelper veldig, altså. Den følelsen av å vite at man er ikke alene om det, det er en god følelse, altså. Og så finnes det jo ja, flere ting som er verre enn det å ikke ha dametekke, da, eller det å ikke ha draget på damer, eller dame, da, eller ja, det heter jo egentlig damer. For det er jo egentlig det er rart å si, jeg har ikke draget på dame. Men det er klart, når man skal være i et forhold, så da må man jo holde seg til ei dame. Ja, og være sammen med den dame. Ja. Ikke ha flere, da. Og når det kommer til, altså, det med å gråte, det er jo lov det. Det er jo lov, altså det er jo lov. Men da, jeg føler at det, jeg vil jo egentlig ikke gjøre det mer tragisk, da. Men det er jo, det å lage da blant annet også denne videoen da, som er da del 37, har jeg funnet kjærligheten del 37, da lager jeg mer ut av det, igjen. Men jeg har jo, nå er jeg kommet til del 37, så ja. Jeg vil jo holde på å lage flere, og lage helt frem til jeg har funnet kjærligheten. Jeg har en mistanke om at det kommer til å bli del 50. At del 50, det er, ja da synes jeg, da må jeg ha sånn her sørgekake. Jeg må ha alle lysa, eller alle lamper, i hvert fall. I leiligheten min, de må jeg skru av.
og så må jeg ha en kake, og så kan jeg få på sånn der, i midten av kaka, så kan jeg ha sånn, sånn der, sånn, hvis det blir del 50 da, så kan jeg da, jeg mener ikke å si at det sånn det blir altså, men at, eller, ja, del 50, det jeg ganske sikker på, at det blir, eller, ja, sånn delvis da, jeg vet jo ikke, men at det en veldig stor sjanse for det da, at jeg også kommer til å lage del 50. Men hva jeg gjør ut av det, altså bortsett fra, da blir det jo bortsett fra videoen, om jeg da kommer til å kjøpe kake, og så til den videoen, og så får jeg på sånn der, sånn trist fjes i midten av kaka, og så skruer jeg alle lysa, eller alle lampene i leiligheten, men jeg kommer til å ordne det, at det blir sånn da, til den, hvis det da blir også del 50, det er jeg ikke sikker på. Det er en mulighet da, men jeg ikke sikker da. Men altså det der med da, altså damer, det, jeg tenker det at det er, det, altså med meg da, så når det først en dame som kommer inn i bildet da, og kanskje, ja, eller, og flere da, men altså, se om man burde holde seg til en dame da, men det tenker jeg, ja, men jeg tenker egentlig at det er, hvis det er sånn da, at det er en dame, altså, hvis man virkelig har noe på gang med en dame, og det er en veldig stor sjanse for at det med hun dama kommer til å bli noe, da burde man holde seg til den dama. Men det er klart, bort, hvis det ikke er sånn, hvis det ikke er tilfelle da, da kan man godt, ja, da blir det ikke akkurat å holde på, men da at man da har kontakt med flere damer på den måten. Hvis det ikke er ei dame som man har noe virkelig på gang med. Men hvis det er flere, det, jeg håper det gir mening, det som jeg sier altså. Det er fordi jeg vil at det jeg sier skal ja, være riktig, og at det skal være en mening, eller være, ja, både en og flere meninger med det jeg sier. Men altså, ingen av de har jeg funnet kjærligheten videoene er ment for å være klagevideoer, selv om det kan jo bli sett på som, eller de kan bli sett på som det, men det var ei som jeg, altså det var ei som jeg var på fest hos. Det var, nå var det, ja. Jeg sender jo ikke live. Men det var, ja, det er jo en stund siden, da. Men
Jo, jeg har også hatt noe intime samtaler med, for det har vært flere. Men nå, det er litt sånn rart at først altså sånn som for eksempel, ja, det vil si nå sist, altså hadde jeg jo, eller jeg vet ikke om jeg skrev intimt til hun, men det var ikke akkurat intim respons. Nei, det regnes det vel ikke med som intim samtale, når ikke jeg kommer fra sånn intimt fra begge, fra begge. Jeg er ikke helt sikker, men hvert fall tidligere når jeg prata med henne, har det vært sånn at hun har lyst til å ha sex med meg, og eller det er vel i hvert fall det hun har sagt ja til. Ja, også, eller også kline med meg, da. Men det er jo sex som er da Begge to kan være seksuelle på flere måter, men av det å kline og det å ha sex, så er det da kline. Å kline, det er jo ikke akkurat Det er jo ikke akkurat noe som Det å kline, det er jo ikke akkurat seksuelt, sånn som jeg ser det i hvert fall. Men det er jo da sex. Ja, og når det gjelder de to mennene, da, så Og hun dama. Så er det jo da målet er jo da ikke ha kontakt med dem. Men det er veldig fort gjort å ombestemme seg, da. Men i utgangspunktet så har jeg tenkt å ikke ha kontakt med dem. At det er det som jeg skal ha som mål. Ja. Ja. Takk til dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det.